spent, og så fikk du ideen til Kvernhus-vannspring. Det var 2011. Ja. Jeg tok på meg joggeskoene, løp ut rundt Kvernhus. Ja. Og da bestemte jeg for at her har jeg faktisk lyst til å gjøre noe. Ja. Jeg har lyst til å lage et arrangement. Ja. Og det gjorde jeg da. Vi fikk hele 16 deltakere. Ja. Og det var en suksess der og da. Ja. Og tenkte, dette har jeg lyst til å utvikle. Så ble jeg kanskje kjent med folk som bor i Søgne, for jeg liksom flyttet til Søgne i 2005. Tenkte det at jeg trenger litt sånn, jeg trenger kontakter, jeg trenger å bli kjent folk her ute. Dette har blitt et flott løp, der barn og voksne kan møtes og konkurrere på ulike nivåer. Det er liksom ikke bare et løp. Det er et sted der barna kan komme, og så i år hadde vi hesteridning. Vi hadde en ballongmann, som jeg kaller han. Han går rundt og knytter ballonger til ungene. Og eget barneløp, der barna får medalje når de kommer mål, og de kan gå bort i kiosken for gratis pølse, som da gode sponsorer har gitt til meg, da, så jeg kan gi videre. Og så er det faktisk et spennende, det er viktig å få frem at det er faktisk et spennende løp, dette er for de voksne. Det er Kvernhus-vannsprinten, da er det fire runder, den på utslagsmetoden. Ja. Du starter med en 80 løpere, og så er det, kaller det av løpere underveis. Ja. Så fjerde runde, da er det finalen. Så det er de beste som går videre til neste runde da? Ja, ja. Det er det. Jeg skal bare ta det den uka før sprinten, så tror jeg var den personen som var flest ganger innom Yr, for å se hva slags vær. Når vi kom midt i uka, så det skulle bli kanonsol, og jeg hadde rett frem på Facebooken, la ut det, det ble strålende vær, så jeg bare meldet på. Og så gikk det faktisk to dager, og så var det møkka været som skulle komme. Jeg hadde som mål på 100 deltakere, for jeg tenkte det at hvis jeg greier på 80, da er det verdt all jobbing, for det er beinhard jobbing egentlig. Så hvis jeg greier det 80, så er det verdt å holde på med. Men innerst inne så er det 100. Og når jeg fikk opptellinger på antall deltakere, at den hadde passert 100, og da 101, jeg var kjempefornøyd. Det var veldig stor for meg, og jeg er utrolig gøy å vite at det er liksom veldig mange av de tidligere løperne som kommer tilbake. Og det betyr jo at det faktisk at vi er viktig å bruke vi her, fordi jeg har et veldig bra team med kamerater og har Søgne friidrett som vi er med og hjelper. Hvor lang tid bruker du på å planlegge et års arrangement? Planleggingen til Kvernhus-vannsprinten, det skjer hver dag det. Inn i metode. Ja. Spesielt når jeg er ute og trener. Jeg løper rundt vannet, eller går på rulleskøyter. Ja. Jeg lager mine planer. Jeg har lyst til å gjøre noe spesielt ut av løpet. Men Kvernhus-vannsprinten, det er min lille, som jeg kaller min lille baby. Ja. Rett og slett. Så det er snart en fulltidsjobb for deg? Ja, det er jo egentlig det. Ja. Men jeg prøver å legge det vekk sånn, når vi har bikket arrangementet, at vi er ferdig med arrangementet, at det går som regel en måned med evaluering og sånne ting, så legger jeg det vekk og tar det fram når vi bikker nyåret med å kontakte disse sponsorene. Hvordan ser så fremtiden ut for arrangementet? Fremtiden, den tror jeg ser bra ut, men jeg har ikke lyst til å gå ut med det. Jeg har faktisk mine drømmer om dette løpet, det er derfor jeg bruker mye tid på det. Men jeg har faktisk ikke lyst til å fortelle det ut av. Jeg vil ha det inn i mitt hode og leve med det. Og så får jeg se om jeg greier å sette drømmene mine til livet.